Ja, takk for invitasjonen til å komme hit og, og innlede litt om klimaendringer og miljøgifter og hva vi vet i dag. Jeg har jo jobbet mye i Arktis og med akkurat denne problemstillingen, så da jeg ble invitert så takket jeg jo ja til det. Og så var oppfølgingen at jeg ikke skulle snakke om Arktis, så da måtte jeg jo ta et steg tilbake og tenke meg litt om. Men jeg er veldig glad for å være her likevel. Og vi jobber også med denne problemstillingen andre steder, så det er en fin mulighet til også å gi dere et litt bredere bilde. Jeg har startet med å vise dere egentlig en forsiden av en rapport som kom for snart 10 år siden om klimaendringer og popper, persistente organiske miljøgifter. Predicting the impact. Dette her var en statusrapport som ble initiert av FNs miljøprogram i samarbeid med Arktisk Miljøråd, AMAP. Og de prøvde da å gjøre opp en status på dette viktige temaet, for det kom seilen opp på starten av 2000-tallet som noe som vi så at her er det to utfordringer som vi må kombinere. Vi kan ikke jobbe med det hver for seg. Så her, ja. Det de oppsummerte med var rett og slett at her er det mange ukjente. Vi skjønner at dette er et viktig problemområde. Vi vet veldig lite. Og det rapporten egentlig faktisk gjør til syvende og sist er å oppsummere en del spekuleringer og modelleringer med fremtidsscenarier. Litt sånn, hva hvis, hva vil skje da? Og det var så langt vi var, og det var en god oppsummering og pekte egentlig veien videre for hva vi jobbet med de neste 10 årene. Det som vi jobber med nå i år, jeg kom akkurat fra en AMAP-gruppe som jobber med en ny statusvurdering av hva har skjedd siden denne rapporten her. Den er i startgruppa, den rapporten, så jeg skal ikke referere så mye fra den, men den kommer til neste år. Så da håper jeg at den vil bli kommunisert, sånn at dere får med dere hvor vi står hen. Men der ser vi rett og slett på hvordan klimaendringer påvirker transport av miljøgifter, kilder til miljøgifter, opptak i næringsnett. Det er det som er fokus. Vi jobber også aktivt med et stort forskningsprogram som heter Arven etter Nansen, som er en sånn nasjonal satsning på polarforskning, hvor Nordre Barentshavet er tema. Og det som jobbes med der på nasjonalt nivå er å se på både på basisen av Nordre Barentshavet, for det er et område som på grunn av klimaendringer blir tilgjengelig for menneskelig aktivitet. Og vi må faktisk ha mer kunnskap for å si noe om vi skal tillate aktiviteten der eller ikke. Per i dag så har vi ikke den kunnskapen. Her genereres det massevis av spennende data. Det er 40 eller 45 stipendiater og postdokker som er på det programmet, så det sier litt om omfanget. Vi hadde akkurat prosjektmøte, og da var det 150 prosjektdeltagere som var til stede, så det er svære greier. Det jeg skal snakke om i dag er litt sånn bredere tema, samvirkende påvirkningsfaktorer, hvordan forurensning og klimaendringer er to av disse, og jeg kommer til å gå litt inn på de spesielt, og når det gjelder klimaendringer da, så kommer jeg til å fokusere på de klimaendringene som vi tenker er viktige for å påvirke miljøgifter i naturen. Så kommer jeg til å gå litt mer inn i detalj med å kombinere de to, med da tanke på eksponering i miljøet, artenes utspredelse, hvordan dette påvirker vår tolking av tidstrender, for det er veldig viktig opp mot disse internasjonale avtalene som dere akkurat hørte om. Kommer også til å snakke litt om remobilisering, og til slutt giftigheten, hvordan klimaendringer faktisk kan endre giftigheten av de miljøgiftene som er i miljøet, og også påvirke artenes og populasjonens følsomhet. Jeg vil gjerne starte med denne her oversikten her, som er Planetary Boundaries. Jeg oversetter det med planetens tålegrense. Det var et sånt begrep som ble introdusert for ca. 5-6 år siden, hvor vi da prøver å se på ulike menneskelig påvirkning på planeten, og hva er status for, for hvor alvorlig risiko det er for, for naturens tålegrense. Det som dere ser her er at det er da, for der vi har kunnskap, så er det etablert en, sånn, en slags tålegrense for hvor vi tenker at hvis du er innenfor her, så er det greit. Krysser du grensa, så er det en økt risiko, det er en usikkerhetszone, og hvis du krysser den rød, så er det høy risiko, og vi er ille ute, rett og slett. Som dere ser, så er det mange forskjellige påvirkninger som vi jo da påfører naturen.
Det går på alt fra bruk av ferskvann til biogeokjemisk flyt, klimaendringer. Det som heter novel entities det som vi jo kaller miljøgifter. Dere ser at for noen av disse påvirkningsfaktorene så vet vi en god del, sånn at vi har faktisk klart oss å etablere en sånn tålegrense, og vi vet også nok om hvor vi ligger en. Her for eksempel da fra 2015 så lå da ferskvannsbruken i god, den lå innen klaringa, så den har ikke krysset grensa. Andre områder, sånn som her, land system change, har krysset grensa, så den en sånn usikkerhetsfaktor. Mens da genetisk diversitet har krysset den ytterste grensa, så her det fare på fære. For miljøgifter så det ingenting. Det betyr ikke at alt er greit, og nå kan vi se på noe annet. Det betyr at vi har faktisk ikke kunnskap. Vi vet ikke nok til å si noe om det forekommer en tålegrense for miljøgifter, og heller ikke hvor den skal plasseres, og derfor den tom. En annen ting som jeg vil at dere skal legge merke til at her disse påvirkningsfaktorene, de jo på en måte oppdelt i separate båser, heller enn at de smører sammen sånn som de faktisk påvirker et hvert naturmiljø. Og hver av disse boksene jo veldig komplisert å forstå i seg selv, men det veldig viktig at vi nå jobber med å viske ut de grensene mellom, og faktisk se på hva tålegrensen når du utsettes både for klimaendringer og for miljøgifter. Og for så vidt også disse andre påvirkningsstoffene, men det får være tema for en annen gang. Når det gjelder forurensning, så har dere allerede hørt litt om det, og dere har jo god bakgrunn i det, men bare for å si litt kort om hvor vi Dette her da definisjonen fra Stockholmskonvensjonen, hvor du da har en retrospektiv konvensjon som regulerer stoffer som allerede i bruk og i miljøet. Den ser spesielt på stoffer som persistente, altså de har lang levetid i miljøet, brytes langsomt ned. De bioakkumulerer, så de hopes opp i organismer i næringsnettet, og de også giftige. Dette her kan være enten ved intensjon at de giftige, at de faktisk produsert for å være et pesticid, eller at det en bieffekt, for eksempel industrikjemikalier, som har en molekylær form som gjør at de bindes til biologiske reseptorer. Og du har også utslipp av en del mer sånn unintentional, på godt norsk, produksjon av en del stoffer som ender opp i miljøet, og som faktisk da ender som et problem. Det som jeg gjerne vil at dere skal også legge merke til her, at dette her jo stoffer som vi selv produserer fordi at vi har en funksjon i vårt samfunn, men de ender opp som et problem når de da havner i miljøet til slutt. Det viktig at vi klar over det, at det ikke noen andre som sitter og bruker dette her, og så får vi bare problemene. Vi alle med på å skape disse utfordringene. Stockholmskonvensjonen som ble nevnt her, den startet opprinnelig med 12 stoffgrupper, Dirty Dozen, og den nå utvidet de siste 15 årene til å inkludere 23 stoffgrupper. Det et langsomt arbeid, det et veldig viktig arbeid, men det som viktig å være klar over jo at vårt konsum av kjemikalier totalt i samfunnet per i dag enormt. Her en oversikt over da stoffer som en fare for helse og miljø innen EU. Det fra EUs indikatorrapport fra i fjor. Og viser da at når du ser på millioner tonn, så ligger vi høyt oppe totalt sett. Og denne listen her inkluderer da ulike stoffer som farlige enten for mennesker, eller for miljø, eller begge deler. Og det ble jo akkurat sagt at denne her type stoffer vil jo da dobles innen 2030. Så dette her nok antageligvis ikke på vei ned. Hvis du ser på en slags globalt budsjett for miljøgifter, forurensende stoffer, så det som listet opp i de ulike områdene, da USA, EU, Japan og Kina, oppsummeres da til svimlende 355.000 industrikjemikalier. Og i tillegg så har du da en rekke pesticider, pharmaceuticals og kosmetiske stoffer. Når du da slanker det ned til hvilke av disse stoffene finner vi faktisk igjen i miljøet. Dette en undersøkelse som gjort for det kanadiske miljøet, men jeg tør vel vedde på at det cirka det samme i vårt miljø. Så vi nede i 23.500 cirka. Så vi har fått slanket det ned, men det langt høyere enn 12 eller 23. Så vi har et stykke å gå med hvordan vi jobber med forurensning.
De fleste av dere jo da kjent med at når disse stoffene slippes ut i miljøet og når naturmiljøet, så vil veldig mange av de være mobile, altså de transporteres til områder ganske langt unna der hvor de ble brukt og sluppet ut, og det også da grunnen til at vi finner mange av dem i polområdene, både i Arktis og i mindre grad i Antarktis. Og der, både der, men også lokalt, så vil de ikke være passive i miljøet, i vann eller jord, men de vil også faktisk tas opp i organismer i bånden av næringskjeden, og de vil flyttes oppover i næringsnettet med flyten av energi og karbon, så vil miljøgiftene følge, og det gjør at du får veldig høye konsentrasjoner når du når da toppredatorer, sånn som isbjørn. Når det gjelder klima, for å si litt om det før jeg kobler det opp, så kjenner dere også igjen denne grafen her, regner jeg med, som viser da atmosfærisk målt CO2 på en av de hawaiianske øyene, som viser en jevn økning fra 60-tallet oppover til i dag, og vi bryter stadig nye rekorder. Altså det går bare en vei, og det er oppover, som ikke i denne sammenheng er en god nyhet. Det er jo vist både ved direkte målinger, men også ved modeller, at dette her vil påvirke temperaturutviklingen på jorden globalt sett. Du ser her at hovedøkningen i temperatur, jo mørkere farge, jo høyere temperaturprediksjon er det. Det er over landjorda. Tidligere i sommer kom det en rapport som viste at så mye som 70% av landjorda er i dag allerede påvirket alvorlig av klimaendringer. Det er litt mer redusert økning i havene, men også her vil det øke. Og det dere også ser er at når det gjelder de polare områdene, særlig Arktis, så er det der en dypest rød farge. Her vil endringene skje, altså du får en høyere temperaturøkning, og den skjer raskere. Så der er allerede klimaendringene godt på vei. Og dette her er derfor veldig mye av vår forskning på klimaendringer og miljøgifter skjer i Arktis, for at det er et slags kanari i kullgruva for fremtidige endringer som kommer til å skje, også andre steder. Føre var. Denne her endringen som er da vist for luft, den måles jo allerede. Her er jo målte temperaturøkning på Svalbard, fra 60-tallet, eller fra tidligere, da, men du ser jo en kraftig økning da, fra 60-tallet, jevnt oppover til i dag. Selv om den akkurat temperaturen er litt avhengig av hvilken værstasjon du ser på, så er det jevne mønster at du har ca. 4 graders økning i temperatur når du ser på vintertemperaturen fra 60-tallet og fram til i dag. Og det har jo alvorlige konsekvenser for både naturmiljø, men også for dyra og plantene som lever der. Dyr og planter er jo tilpasset, de er jo tilpasset veldig ofte en viss temperaturendring der hvor de er, men det avhenger veldig av hvilken art det er, hvilket habitat det er og hvor godt tilpasset de er. De har gjerne et område av temperaturen hvor de trives best, en sånn slags optimal temperatur. Når du nærmer deg grensen her, så er de økt stressa, for å si det sånn. Det vi jobber mye med er jo da nettopp å forstå ikke bare hvordan en art jevnt over vil takle klima, da, endre temperatur, men også stress fra miljøgifter, men hvordan vil denne reaksjonen avhenge av om du er ved optimal temperatur, eller om du allerede er stresset fordi du har økt press fra andre faktorer. Denne økte havtemperaturen vil jo også påvirke blant annet havisdistribusjonen. Du ser her bildet fra Arktis, hvor du har et bilde fra 84, hvor du har et ganske sånn stort isutbredelse. Dette her er i september, hvor iskanten er lengst nord. Og tilsvarende overblikk fra 2016, hvor du ser at det er betydelig mindre is i utbredelse. Men du ser også at det er en stor forskjell i alder på isen. På 80-tallet så var det mye mer av denne flerårsisen som har overlevd hvertfall en vinter. Mens det du finner nå er at du har veldig lite av denne flerårsisen og mer sesong- og ettårsis. Og det har veldig mye å si både for tykkelsen på isen, men også på dyra som er avhengig av isen som et habitat. Så det er ikke bare utbredelsen, det er også tykkelsen og sammensetningen av isen som er viktig her.
Når det gjelder da artsutbredelse, så vil også temperaturendringen og endret isutbredelse påvirke dette her. Her ser du vanntemperaturene, forskjellen mellom 2004 og 2012, hvor du ser økt grad av rødt. Det blir da økt grad av Atlanterhavsvann i Barentshavet. Og du ser også en tilsvarende endring i fisker, at du har økt innslag av disse atlantiske fiskeartene, og de polare fiskeartene får en mindre utbredelse enn det de hadde før. Og alt dette her vil jo selvfølgelig påvirke fluksen av energi i systemet, opptak av miljøgifter fra basen og opp igjennom. Dyr er jo tilpasset, som jeg sa, det miljøet de lever i. Det vi ser generelt sett er at når du går fra tropene via det tempererte området og til Arktis, så har du en økt sesongmessighet. Det vet vi jo. Nå er vi jo på god vei inn i mørketida, i hvert fall oppover når du kommer til Tromsø og Svalbard. Og det dyra som lever oppe i nord må gjøre, de har ikke mat om vinteren, så de må bygge opp fettreservene om sommeren. Det betyr at når du ser på en breddegradsgradient for lipidinnhold, så får du økt fettinnhold når du går nordover. De miljøgiftene, mange av de miljøgiftene vi snakker om her, de er fettløselige. Og det betyr at du vil ha en endring eller du vil ha økt opptak i de arktiske artene sammenlignet med de mer tempererte artene. Og hvis du får at de mer atlanterhavsartene går nordover, så vil det ikke bare endre artssammensetningen, men også den rett og slett den fysiologiske sammensetningen. Mindre lipider til stede. Dette er oppsummert en veldig fin graf her av Paul Renaud, synes jeg, som på en måte oppsummerer dette her med hvordan endret artsutbredelse. Vi liker ofte å kalle det for borealisering, at du har mer sørlige arter som går nordover. Hvordan de ikke bare endrer artssammensetningen, men det også endrer kroppsstørrelsen på dyra, lipidinnholdet går ned, du får en endring fra dyr som lever lenger til dyr som lever kortere, og du vil ha en raskere populasjons-turnover rate. Alt dette her er faktorer som er viktige når det gjelder å forstå miljøgifters dynamikk i næringsnettet. Noen av de vil føre til et økt opptak og økt akkumulering, andre vil føre til en reduksjon. Så det er veldig vanskelig for oss å stå her i forkant og gjøre en slags predikering på hva kommer til å skje. Og derfor så jobber vi både med eksperimenter, feltstudier og modeller for å forstå denne kompliserte sammenspillet. Koblingen, miljøgifter og klimaendringer. Jeg har jo allerede vist litt at du vil ha endringer i naturmiljøet. Temperatur, havtemperatur, lufttemperatur, isutbredelse. Alt dette påvirker transporten og fordelingen av miljøgifter i miljøet. Endret temperatur påvirker om miljøgifter er løst i en sånn løst fase som gjør at de lettere kan tas opp, eller om de er festet til partikler og vanskeligere kan tas opp av dyr og planter. Jeg har allerede snakket litt om endringer i artssammensetningen, og denne alkekongen her er jo spesielt straffet for det. Den er en spesialist på disse arktiske hoppekrepsene. Du ser de er feite og gode. De har en sånn stor lipidsekk her som går gjennom hele kroppen, og de er også betydelig større enn sine atlanterhavsfettere. Det betyr jo da at når disse her får økt innslag i Barentshavet og nordover, så vil alkekongen faktisk få mindre energi tilgjengelig for det den trenger å gjøre, og den bruker mer tid på å finne mat, og mindre tid på å være i kolonien og ta seg av ungene sine, og også til å gi dem faktisk mat. Klimaendringer, temperatur vil jo også påvirke selve opptak- og utskillelsesratene fra en fisk, men dere vet jo at også når det gjelder CO2, så vil det også påvirke havforsuring, som noen kan kalle det for klimaendring, i hvert fall en effekt av økt CO2 i atmosfæren. Havforsuring vil også kunne påvirke disse ratene her, og spesielt i organismer som har da et sånt hardt kalkskall, så vil de bli spesielt påvirket. Jeg vil gjerne snakke litt mer om dette her med endret matfat, vise et eksempel på hvordan klimaendringer endrer matfatet, og hvordan det kan da endre miljøgiftnivåene. Jeg skal ikke gå for mye inn på hele sitt tema på Arktis her, men vil gjerne vise dette her eksempelet fra Kanada, hvor de viser det at når isen smelter og bryter opp om våren, tidspunktet for det vil
vil påvirke hva isbjørnen spiser, hvilken art isbjørnen spiser. Det det dette her viser. Av en eller annen grunn så grafen snudd, sånn at du har tidligere isoppbryting her, og så senere isoppbryting der. Så her det starten av året, og her det senere på året. Poenget her at du ser at det en endring i disse diettmarkørene som vi bruker for å si noe om hva har isbjørnen spist. Så det som de viser at når du har sen isoppbrytning, så isbjørnen veldig glad i å spise på storkobba, som en art som avhengig av isen. Mens når isen bryter opp tidlig, så switcher den faktisk dieten og over på steinkobba. Det en endring som vi ser fysiologisk i dieten. Dette påvirker miljøgiftene. Disse her skraverte stolpene her det vi faktisk har målt i isbjørnen av nivåer av ulike miljøgifter, og det her viser på en måte prosentendring i året. Når vi jobber med effekter av miljøgifter, så det viktig å vite hva de har faktisk akkumulert. Så det viktig for oss. Når vi ser på effekten av klimaendringer, så ønsker vi å se hva endringen her på grunn av for eksempel en slik endring. Det som vi ser at hvis vi tar og justerer disse nivåene her for en endring i dietten, så vil du se at den årlige endringen faktisk lavere enn det som vi har målt i faktiske verdier. Isbjørnen opplever disse verdiene, men for oss så dette her viktig, fordi hvis vi går tilbake til Stockholmskonvensjonen, så ønsker vi oss å se, ja, men funker det da? Vi har disse internasjonale reguleringene, men virker det? Og så klarer vi oss å måle de internasjonale reguleringene i miljøet. Og da det viktig at vi klarer å skille en variasjon i tidstrender i isbjørn som skyldes reguleringer fra en tidstrend som skyldes at den switcher dieten på grunn av klimaendringer. Og det det vi jobber med nå med AMAP, å klare oss å se okay, men hvilken del av tidstrenden i Arktis, både når det gjelder vann og luft og biota, det som skyldes at klima endrer seg, og derfor systemet annerledes, og transporten til Arktis og sånne ting. Og hva det som faktisk skyldes disse internasjonale reguleringene? Og per i dag så ikke klimaendringer inkludert i denne Global Monitoring Plan, som en måte vi bruker for å måle effekten av Stockholmskonvensjonen. For å gå vekk fra vår del av Arktis, snakke litt om andre faktorer. Brann, tørke og nedbør jo også noe som skjer hele tiden. Det ikke noe nytt. Det som nytt med klimaendring at både omfanget og intensiteten øker på grunn av klima. Du hørte at det blir jo økt nedbør i noen deler av landet. Du får økte skred blant annet. På Svalbard så ser vi mye av det. I andre deler av landet så blir det varmere og tørrere. Og dere har også hørt om disse store, voldsomme skogbrannene, blant annet i Kalifornien. Det jo overalt på nyhetene. Det skjer også i Alaska, men der det ikke så mange folk, så det får ikke så mye oppmerksomhet. Men hvis du ser på et satellittbilde fra Alaska, så ser du her at i fjor så var det et kjempevarmt og tørt år. Det var et sånt ekstremår, og det blir også mer vanlig med ekstremår med klimaendringer. Det de også viser her at samtidig her så var det voldsomme skogbranner, og dette her ikke tåke eller skyer, det faktisk røyk fra skogbrannene som du ser fra satellittbildene. Og tilsvarende kunne jeg også vise dere fra Kanada, og det en voldsom effekt av klimaendringer, og hva har det med miljøgifter å gjøre? Jo, det bidrar til å remobilisere forurensning. Og da vil jeg ta dere tilbake til Zeppelinfjellet og Ny-Ålesund, og vise dere da et bilde her på en vanlig klar vinterdag, hvor du har fin utsikt. Jeg har ikke hatt gleden av å være oppe selv, men nå jeg heller ikke eier av stasjonen, så det har kanskje litt med det å gjøre. Men det som ble sett her i hvert fall, var at det var en brann i 2006 i et jordbruksområde i Østeuropa. Og det var et område hvor det var antageligvis mye miljøgifter. Det har vært mye jordbruk opp igjennom, både jordbruksområdet og skogen brant. Det som ble vist her da, var at når de luftmassene ble transportert til Arktis, så det sånn ut. Igjen, dette her ikke tåke skyer, det røyk fra den skogbrannen. Og det Nilu da plukket opp på denne stasjonen hvor bildet tatt fra, var en enorm økning i PCB-forurensning. Rekordhøye nivåer og mye høyere enn vanlig. Så dette her noe som skjer.
Og det ble også sagt innledningsvis at klima vil jo også påvirke jordbruk også i Europa. Det som er antatt her, eller som er vist, er jo at i noen deler av Europa så vil du ha en fordel av klimaendringene, men i store deler av Europa så vil du ha en reduksjon i produksjonen, redusert høste. Og en av de tiltakene som er foreslått for å imøtekomme denne økte eller denne reduserte produksjonen ved klimaendringer, er at du skal bearbeide jorda mindre. Og da er det også behov for økt bruk av pesticider og pestkontroller. Pestkontroll. Dette her er jo litt dårlig nytt, da, særlig siden det nå nettopp har kommet en artikkel som viser at denne voldsomme insektdøden som har vært vist blant annet i Europa med en enorm nedgang i både biomasse og biodiversitet, er hovedsakelig forårsaket av jordbrukspesticider og gjødsling. Det er også andre faktorer som spiller en rolle, men ikke det hele tatt i så stor grad som det pesticider er. Samme som jeg viste dere innledningsvis for alle typer stoffer, så ser du her pesticidsalgene i EU de siste årene, så har de heller ikke gått ned. Og de er jo da også forventet å heller øke enn å gå ned, selv om målet innen EU er at det skal reduseres. Og jeg vil også gjerne vise denne grafen her, for den viser jo egentlig hva vi vet historisk sett. Dette her er forekomsten av, de har målt 76 ulike pesticider i 317 jordbruksområder innen Europa. Og det som ble vist her er at du har i så mange som 83% av disse områdene, så finner du rester av gamle pesticider. Minst ett, gjerne flere. I nesten 60% så finner du en blanding av flere stoffer. Dette betyr at de stoffene som vi bruker på avlingene, de forsvinner jo ikke med høstingen, de blir faktisk liggende i jorda. Og de er tilgjengelige da for remobilisering, sånn som jeg akkurat viste, hvis det er en eventuelt brann. I tillegg så viser det også det at det er veldig viktig at når vi ser på effekten av stoffer, så kan vi ikke fortsette å jobbe med ett og ett stoff, vi må se på blandingsgiftighet. Dette her vet vi. Det som vi ble litt urolige av er at vi ser at noen av disse stoffene faktisk overskrider de nivåene som vi bruker når vi gjør eksperimenter på labben her i Oslo, og hvor vi faktisk viser negative effekter på arter som lever i jorda. Så det synes vi var litt urovekkende og kommer til å følge opp på det. Jeg vil til slutt si litt om dette her med hvordan temperatur påvirker giftigheten, toksisiteten. Vi gjør en del studier på neonikotinoider, og dette her er et av stoffene som også har blitt pekt på som en av årsakene til nedgangen i blant annet pollinatorer. Vi har jobbet med humle. Vi har en masterstudent, Pavel Colano, som har mastereksamen neste fredag, så dette her er veldig ferske data. Han har eksponert dem for clothianidin og sett på aktivitetsmønster. Han har tagget dem med sånne QR-koder, så han kan scanne dem når de flyr ut og inn. Og han har da liksom sett på aktiviteten, hvor ofte er de ute, hvor lenge er de ute og sånne ting. For å hoppe kort til resultatene, det vi ser er at det er ikke noen forskjell på kontrollen og den lave eksponeringen. Men når vi eksponerer dem for den høye dosen, så ser vi at de er lengre ute når de er ute. Varigheten øker, og enda mer interessant er at vi ser at varigheten øker med økt temperatur, så det er en temperaturavhengig effekt. Det betyr at vi er nødt til å ta inn over oss temperatur og klimaendringer når vi ser på denne type giftighet. Skal vi se. Der ja. Vi har gjort tilsvarende studier med spretthaller, som også er en annen type art som lever i jorda. Vi gjør eksperimenter her på labben, hvor vi ser på utvikling fra egg via klekkede dyr og til voksne. Og jeg ser at jeg har snakket litt lenge nå, så jeg skal hoppe til resultatene. Vi ser da på hvordan denne her temperaturrangen vil påvirke effektene. Kort fortalt så ser vi ikke uventet at du har økt dødelighet med dose, både i Sør-Norge og Svalbard. Dette er en samme art som lever i begge områdene. Men det som er interessant for oss er når vi sammenligner de to kurvene, at vi ser at i den sørlige arten så har du høyere dødelighet ved 20 grader enn ved 15 grader, og så er det motsatt på Svalbard. Det her er noe som vi også jobber med, det her er også ferske data, men det viser bare at følsomheten til en art
samma art, två forskjellige populationer kan vara väldigt forskjellige avhengig av temperatur och vilken temperatur den är tilpasset till. Det var mye jeg ikke rakk å snakke om her, men jeg har i hvert fall gitt dere et litt smakebit på hva som interessante områder. Her noen andre temaer som viktige når det gjelder klima og miljøgifter. Vi forventer økt avrenning fra land. Det kan påvirke kystområder spesielt. Økt bruk av dyremedisin, og også, jeg har også sett rapporter som forutsetter en økt bruk av aircondition ved økt temperatur. Det vi urolige for. Vi jobber jo med elektronisk avfall og forurensning som kommer fra elektronisk avfall. Dere har kanskje sett den NRK-dokumentaren som gikk for et par uker siden. Så her det mye å ta tak i. Kort oppsummering. Viktig å huske at klima og forurensning viktige påvirkningsfaktorer, men det faktisk bare to av flere andre påvirkningsfaktorer som også viktige. Og at klimaendringer endrer transport og fordeling i miljøet, opptak og oppåpning i næringsnettet, bruk og mobilisering, og faktisk giftigheten av pesticidene. Og det betyr at vi må ta dette her veldig innover oss når vi jobber med risikovurderinger framover. At vi tar innover oss både lokale værforhold, men også fremtidige klimascenarier. Og at vi må lære oss å tenke på flere stressorer samtidig. Til slutt vil jeg bare takke noen av de som har finansiert oss, spesielt Forskningsrådet som står bak mange av prosjektene våre. Og ikke minst samarbeidspartnere og studenter på alle prosjektene. Og jeg vil spesielt understreke studentene, for dette her en bra gruppe mennesker som gjør utrolig flott arbeid hver eneste dag, og som jeg setter veldig pris på. Så takk for oppmerksomheten.